Det var en gang i en tåkelagt dal, langt opp i nord. Der sitter kongen og skuer over sitt rike. Han kjenner på den tirrende lukta av konflikt. Den uunngåelige front på vei mot han og hans rike. Fienden, de kjører ingen midler, det vet han. De kan til og med væpne sine bønder med våpen, for å sende dem mot døden. Bare for et snev av håp om hva fienden vil kalle for seier. Gjennom tåka, hvis kongen velger mysmøyene, kan han skildre noe. En silhuett blir mørkere og mer markant. Det er en hest. Hesten går fram. Ett skritt. To skritt. Og så et skritt til høyre. Dalens konge sender ut en bonde med to skritt. Fienden river ned tårnet sitt, transporterer det bort fem skritt og bygger det opp igjen. Kongen... vent nå. River ned og bygger opp. Hva er det her for noe? Ja, det er sjakk, stemmer. Velkommen til Brettspill med Takras. Dette er en serie hvor det skal snakkes om brettspill, kortspill og alt det innebærer. I denne episoden så går vi litt inn på hva som gjør et spill bra, og hvorfor sjakk ikke er på min liste over gode spill. Så ja, titlen på dagens episode er litt innrømmelig sånn clickbait, jeg må si det. Men jeg føler også at sjakk er ganske representativt for det jeg egentlig vil snakke om, og det er nemlig bruk av tema i spill. Så, du kan jo underveis tenke litt på om du føler deg alt for snytt nå av titlen, og gjerne gi meg en kommentar på det, så jeg kan vite hvordan det ligger da for fremtidens referanser. Men altså, sjakk, det dukker jo opp på alle sånne lister over beste spill noensinne. Det er ikke noe tvil at sjakk er et av de mest kjente brettspillene i verden, men fortjener det av den grunn å dukke opp på så mange lister. Ja, når jeg sier alle, så snakker jeg selvfølgelig om sånn masse medier her da. Board Game Geek for eksempel, det har jo sjakk en beskjeden 7,1 rating per dag, så hobbygamere er nok mer enige med meg her. Jeg kan ikke huske sist jeg så sjakk på toppliste innenfor hobbyen da. Men, jeg kan ikke bare stå her og si det ene og det andre uten begrunnelser om sjakk da. Så, hva er det som egentlig indikerer et bra spill? Vel, for å finne ut av det så kan vi jo sjekke ut hva sjakk har å tilby da. Sjakk har jo perfekt informasjon. Her kan to hjerner bryne seg mot hverandre og finne ut hvem som er best. Og sånn sett så fungerer det veldig bra. En kamp om intellekt om du vil. Mine små grå mot dine enda mindre grå. Så, sjakk er kjempebra for konkurranse. For de som øver og leser strategier, for perfeksjonister. Så hvis jeg skulle hatt en runde mot Magnus Carlsen for eksempel, så hadde det blitt en, ja, så vidt en aktivitet for han. Men jeg hadde ikke vært en kuriositet. Så jeg ser jo absolutt appellet med å følge med på et parti sjakk, og tenke sammen med eller mot spilleren, mot skjermen da. Men det gjelder jo egentlig all sport og idrett hvor du er engasjert i det som skjer på skjermen. Men hvis du tenker å prøve ut sjakk for første gang, så må jeg bare advare deg. For en ting sjakk virkelig, virkelig ikke er god på, det er nybegynnere. Reglene er sånn all over the place, og det er ingen retningslinjer for hva som er lurt, eller dumt for den saks skyld å gjøre. Så et sjakkspill, eller sjakksbrett, det har et rutenett og kommer med mange brikker. Brikkene ser ut som hester, de ser ut som bønder, nei, de ser ikke ut som bønder, men de er bønder, eller de kalles for bønder. Det ser mer ut som sånne fancy stigespillbrikker, men ok. Og etterpå så har vi en løper som ser ut som en høy bonde, et tårn som, ja ok, det ser faktisk ut som et tårn. Og to kongelige, som skiller seg fra hverandre, på et vis. Det er ikke alltid lett å vite hvilken brikke som er konge, og hvilken som er dronning. Det kommer litt an på hvordan sjakkbrett, eller sjakksett du sitter med. Av og til så må du bare bli enige med motspilleren din om hvilken brikke som er hvilken. Så, alle brikkene har hver sine regler for flytting. Så ok, en hest kan hoppe over brikker. Det er jo akseptabelt, en hest kan jo hoppe. Men så en til siden. Så to frem, en til siden, eller visvesser. Det har egentlig aldri sett en hest gjøre det. Hvis ikke sånn der kunstløp på TV,
Men det er noe helt annet. Da hopper de ikke varmest ikke. Da stepper de sidelengs og sånt. Og kongen kan jo gå i alle retninger. Det er jo ikke uventet et menneske. Og så bare ett skritt da. Er han skikkelig, skikkelig gammel eller? Og så har han giftet seg med en mye yngre dronning som kan gå så langt hun vil. Men dronningen kan ikke svinge på veien heller. Her skal vi beine veien av gårde. Og alle som vet noe som helst om bondedrift, vet jo at bønder bare kan gå rett frem til de støter et hinder. Da er det bomstopp. Men hvis det nøyaktig samme hindret også er diagonalt til høyre eller venstre foran deg, ja, da er det ingen problem, vet du. Da er det bare gønne på. Ja, og bønderne kan forresten ikke ta retrett heller, nei. Nei, sånn funker det ikke. Og hvis de kommer til andre siden av brettet, så kan de bli om til en dronning. Nei, det er ikke logisk i det hele tatt. Men snakk om logikk da. Disse slottene, trenger vi egentlig snakke om de? Altså, hvorfor kan de flytte på seg i det hele tatt? Står de på svære hjul, eller? Ja, de kan altså bevege seg så langt de vil i en rett strekning, helt til de støtter på noe, akkurat som alle andre bygninger i verden. Så er det rokaden da i tillegg. Nei, det er fullstendig null logikk om hva en brikke er, og hva de kan gjøre. Du er rett og slett nødt til å pugge reglene her, og finne ut hva som er lovlig og ikke. For å vinne i sjakk, så må du beseire den andre kongen. Og det er heller ikke helt riktig. Du må gjøre sånn at den andre kongen ikke lenger har noe gyldig trekk å gjøre. Du får faktisk aldri slått ut kongen for å spille ferdig før det skjer. Så er det selve rutenettet som danner spillebrettet. Så her må jeg innrømme da. Her er det visuell hjelp. For det er vanligvis sorte og hvite ruter annen gang. Så det er lett å se diagonale linjer og så telle ruter. Og brikkene i seg selv er tradisjonelt sort og hvite, akkurat som ruten på brettet, så det er lett å skille mine brikker fra dine brikker. Men ja, nå har jeg rablet i flere minutter, og om egentlig ganske dårlige regler for flytting og logikken blant disse brikkene. For det gir ikke mening, hvis vi tenker på tema som sjakk er da. Men brettspill, både moderne og gamle, de har et trikk som de kan bruke for å hjelpe regler i sånne spill, nemlig tema. Og tema i sjakk, det er en konge som skal slå ut en annen konge. Men problemet i sjakk er at tema hjelper ingenting. Det er ingen forbindelse mellom brikkene og formene og tema som presenteres her. Jeg kan ikke forestille meg noe som helst tema som kan hjelpe sjakk med å, eller hjelpe med å huske reglene i sjakk. Det må jeg si. Men enkelte spill, som sjakk, de har per design regler som ikke er intuitive. Og det er jo her temaet vanligvis kommer inn for å hjelpe deg. Temaet skal hjelpe deg å forstå spillet og huske regler uten å nødvendigvis måtte pugge dem. Og her er jo sjakk fullstendig på jordet. Temaet gir ikke mening. Det er to sider som kjemper mot hverandre. Men ja, vi kan jo prøve å understreke eksempler da, med et annet spill, uten at temaet er til stede. Så prøv å henge med her. Du kan bytte ut et rødt kort, et brunt kort, et gult kort, et hvitt kort mot en brikke. Denne brikken den setter du ned på noen fliser eller tiles på bordet, men den må være inntil en brikke som allerede er der. Og den brikken som ligger der, den må være avlang. Husker du det her? Ja, jeg har også glemt allerede. Men hvis jeg sier da at du kan bytte en murstein, tømmer, vet og sau, og da kan du bygge en by. Og en by, den må ligge inntil en vei, altså den avlange brikken. Ah, by inn til vei. Ja, det gir faktisk mening. Du trenger ikke å pugge det, det er bare noe du forstår. Akkurat som kostnaden for byen, den er ikke så lett å huske da, men det er lettere å huske sau og hvete enn hvit og gul og alle de fargene. Og i spillet, når du triller en terning, så lar den byen du bygde, den lar deg høste inn ressurser som den ligger ved siden av. Det er jo enda med hjelp fra temaet. Vet du hvordan spillet snakker om nå egentlig? Så gjerne kommenter under om du mener at temaet passer eller ikke. Poenget er jo at temaet er til for at vi enklere og mer intuitivt skal forstå reglene, uten at du pugger det. Rollespill er veldig sånn. Det gir mening at for at jeg skal treffe noen med et våpen, så må mitt angrepsverdi være høyere enn motstanderens forsvarsverdi. Det gir mening at rekkevidden til målet gjør det vanskelig å treffe. Så temaet underbygger reglene, og reglene gir mening ut fra temaet. Så det er en sånn synergieffekt her. Så sjakk har et elendig tema, og er fryktelig vanskelig å lære seg. Det skal jeg påstå.
Så, da det vel egentlig på tide å snakke til om noe alternativ til sjakk, da. Så vi kan vel begynne veldig forsiktig med temaet, da. Sånn, veldig forsiktig. Hva om du ønsker å gi nybegynnere en sjanse? Vel, ikke for tvil, for det finnes jo faktisk spill for det. For eksempel Onitama. Onitama er et eksempel på at flyttereglene ikke nødvendigvis gir mening. Ikke ulikt sjakk. Men styrken til Onitama, da, det er at det er ikke temaet, men hvordan spillet blir representert. Her så flyttes alle brikkene helt identisk. Og det er bare én brikke som skiller seg ut visuelt. Målet ditt det er å slå ut den ene visuelt skilt seg ut brikken der fra motstanderen, eller å få din unike brikke over til den andre siden av brettet. Det er enkelt nok. Men hvordan kan du flytte en brikke da i det spillet her? I Onitama så er det kort som viser hvordan du kan gjøre det. Og når du bruker det kortet, så må du sende det videre til motstanderen, som vil få tilgang til akkurat den måten du flytter på i et fremtidig trekk. Selve oppsettet i Onitama er tilfeldig, så når spillet er i gang, så har du perfekt informasjon igjen. Men i Onitama så kan det nettopp fordi det er forskjellig oppsett, være mulig for en nybegynner å vinne. For det er kort som endrer hva du har lov til å gjøre fra trekk til trekk, og du bestemmer hva du sender videre til motstanderen. Så Onitama er et eksempel på et abstrakt spill der temaet ikke hjelper deg til å flytte brikkene, og istedenfor så har du veldig flotte kort som viser nøyaktig hva som er lov av flytting. Men det er ingen forskjell mellom brikkene sånn flyttemessig. Den ene brikken er bare verdt mer enn den andre. Enkelt og greit. Så et annet spill som vi kan holde oss til sammen med perfekt informasjon, som også er for to spillere, og samtidig abstrakt, det er Hive. Hive det har ikke et brett engang, men Hive, akkurat som sjakk, har heller ingen tilfeldigheter. Selve hovedformålet med temaet til Hive det kan gjerne diskuteres. Her er det to lag med insekter da, som kjemper mot hverandre. Hvorfor det ene laget med insekter samarbeider med hverandre i det hele tatt, det kan jo diskuteres, da. Men poenget her det er at hver brikke representerer et insekt, og det insektet har regler for åssen det kan bevege seg. Edderkoppen kan gå nøyaktig 3 skritt, nøyaktig. Mauren kan krype rundt hele området så langt de bare vil. Gresshoppen, de hopper jo over brikker. Biller kan klatre opp på andres ansikter, insekter. Så her er det en tydelig sammenheng da, mellom brikke og funksjon, og temaet hjelper. Etter bare et par minutter forklaring i reglene til Hive, så er du i gang. Så ja, du vinner gjerne ikke mot en som er ekspert i Hive. Men du forstår åssen du kan spille, du forstår målet med spillet også. Det er å få brikker rundt dronningbia til motstanderen. Både dine egne og motstanderens brikker faktisk kan hjelpe til med det. Så vi kan holde oss til spill med perfekt informasjon, men likevel ha sånn variabelt oppsett. Og da er det et spill fra Uwe Rosenberg som heter Patchwork. Det er et veldig godt eksempel på et skikkelig bra spill. Og temaet her hjelper deg også å huske reglene. Målet med spillet er at du skal lage et lappeteppe av forskjellige sånn Tetris-aktige brikker og dekke til så mye du kan, eller mye du vil og kan faktisk, ja, av ditt kvadratiske brett eller lappeteppe, da. Så for å ta en brikke av de som ligger ute, så kan du velge blant 3 brikker, og det er markert med en markør hvilke brikker du kan velge mellom. Og de brikkene du tar, de vil du selvfølgelig ta tid å sy på ditt lappeteppe. Og den tiden du da bruker, det markeres visuelt med en markør som du har for å flytte deg nærmere sluttspillet. Og den som ligger lengst unna sluttspillet, det er den som har turen. Så du kan ende opp med å ha flere turer på rad. Men alt er et valg. Det er ditt valg, og det er motstanderen sitt valg. Men oppsettet til Patchwork, det er alltid forskjellig. Men utenom det, så har du perfekt informasjon. Så temaet hjelper deg til å vite at ting tar tid, ting koster penger, eller knapper i tilfellet her, da. Og det må passe fysisk inn på ditt brett. Og til slutt så er det det flotteste lappeteppet som vinner. Så Patchwork det er et godt eksempel på et fullstendig abstrakt spill hvor temaet hjelper deg å huske reglene. Så ja, sjakk er kanskje ekstremt populært. Det anses å være briljant spill for konkurranse, men jeg syns det er dørgende kjedelig spill. Jeg kan godt spille med barna om de vil, men
utover det, så spiller jeg heller noe som er faktisk gøy. Ja, gøy. Altså, det er en grunn til at vi har noe som heter sjakkklokker. Altså, det beste av alt er at vi har noe som heter sjakkklokker. Det er en klokke som skal sørge for at spillet faktisk tar slutt. For du kan jo i teorien tenke en evighet uten, og sjakk er veldig oppfordrende til å tenke. Men ja, jeg har jo egentlig bare nevnt tre spill utenom sjakk i denne episoden. Fokuset det var ikke å gi alternativer, men heller forklare hvorfor jeg synes at sjakk ikke er et bra spill. Og det er ikke for nybegynnere, temaet gir null og niks mening, og reglene er helt på bæretur. Men jeg kan komme et par eksempler på alternativ til sjakk, sånn abstrakt type da. Så vi har Jinch og Zerts, de er fra samme serie på en måte. Så har du, ja, du kan si fotosyntesis, for det er jo flere enn to spillere mulig, men du kan også spille med bare to. Samurai fra Knizia, Santorini, bra spill. Azul, da har du litt mer flaks igjen, eller tilfelligheter. Blokus, og Torres faktisk. Ja, jeg skal til og med slenge på Tokyo Highway, så på lista her. For det er også et abstrakt spill med litt sånn dexterity blandet inn. Så jeg regner med at du er fullstendig enig med meg. Men bare i tilfelle min sånn overlegne sjakkhjerne ikke er så overlegen som jeg hadde trodd, så gjerne kom en kommentar på flere eksempler på hvorfor sjakk ikke er så bra, eller hvorfor du ikke er enig med meg i det hele tatt. Og gjerne kom en begrunnelse da, som jeg ikke allerede har gått over. Men ja, tusen takk for at du så på eller hørte på denne episoden, som er tilgjengelig først og fremst på YouTube, men du finner den også på Apple Podcast og Google Podcast og Spotify. Ellers så kan du ta kontakt på podcast@takast.net for andre innspill eller ønsker. Og som vanlig så husk å trykke på like og abonner, og gjerne del med venner. Så, ha det bra, og vel spilt!